Ja, jeg forsvår meg ut. Jeg rakk ikke å ta på meg linsen engang, så jeg ser jo ingenting. Så jeg er sånn, det er spent. Altså, jeg aner ikke hva som skal skje. Jeg vet at vi skal til Tromsø. Så nå har jeg pakket alt fra sånn gallakjoler til utetøy. Jeg er jo veldig sånn der, lever veldig i nuet. Det kan være et pluss akkurat nå, for da er det litt sånn, uansett hva som skjer, så hopper jeg bare i det. Men det blir spennende, altså. Jeg har fått meg bil, og i den skal noen av Norges største popstjerner få HAIK. Musikken de lager gir lykke, trøst og mot til så mange av oss, og derfor har jeg lyst til å gi dem noe tilbake. I dag er det Dagny som skal hylles, og jeg har forberedt det jeg håper blir en drømmedag. Jeg er til Tromsø flyplass for å hente Tromsøs store stjerne Dagny. Hennes smittende energi og fengende popmusikk har festet seg på hjernen og i hjertet til fans over hele verden. If I am in a truly bad mood, the nuclear option is to put on backbeat and start dancing. In the midst of the bed stuff, I had her music. It inspires me every day. Jeg har planlagt en kjøretur full av overraskelser. Og aller først så skal jeg møte Dagny på flyplassen og gi hun en velkomst hun sent vil glemme. Vi skal møte Christine da. Nå ser jeg en horisont. Jo. You hate that I usually don't know when I'm I know when I say it doesn't say enough. You go, I'm the happiest I ever was. You know they say you got the real thing when nothing else matters. I love you like that. I love you like that. I love you like that. I love you. I love you. I love you like that. All I want to say is you got the real thing when nothing else matters. I love you like that. Ha det godt. Takk for nå, dere. Tusen takk. Bare velkomst. Ja. Dagny, ja. Nå har du fått en varm velkomst. Aldri fått en sånn velkomst før. Det var veldig hyggelig. Ja. Jeg har jo på en måte prøvd å sikre meg så godt jeg kan, for at det skal bli en god dag. Ja. Er det smågodt? Oh my god! Det er ikke noe kødd. Oh my god, den største posen med smågodt jeg noen har sett. Ja, så det skal holde, tenker jeg, for denne dagen. Tror du det? Smågodt. Jeg har jo tatt meg til Tromsø for en grunn, og det er jo fordi at jeg på en måte har lyst til å finne ut hvor det startet, og liksom hva som ligger bak sånn vi ser deg i dag, da. Ja. Hva føler du om denne byen? Veldig, føler jeg veldig mye bra om denne byen her. Jeg elsker å komme hjem. Jeg gjør virkelig det. Selvfølgelig mye for at jeg elsker vel om mamma, pappa, og broderen og familien hans. Artig at du sier det. Skal vi hjem? Ja! Ja! Her bor jeg! Godteri må med. Hallo! Hallo! Hei! Darlingen. Jeg tenkte det ved å si darlingen. Er det deg? Ja. Wow. Og der er vi, alle sammen. Hele familien. Dette er jo et nøye utvalgt kjøleskap, da. Ser som høyt her en stund. Ja, ja, det her husker jeg. Det her husker jeg også fra vi var bittesmå. Men du har to søsken også? Ja, og Juna, og så han Bjørn, broderen. Men hvor er du i rekken? Jeg er yngst. Hun startet tidlig i scenen. Ja. Jeg sa tidlig at hun likte å opptre. Nei, vi har mange artige historier sånn fra scenen hjemme. Ja, fordi når begynte hun egentlig å stå på den scenen? Og hvor var det? Her i trappa. Ja, her i trappa. Og ute i det huset vi har et sånt felleshus der ute. Ja. På hytta. Jeg husker en gang hun danset. Det var en låt på radioen. Hun danset for meg og Juna.
Vi flirte så vi skrek, altså. Hun var, ja, hun var flink å danse også. Ja, det var stor suksess. Så brukte du å være med når vi spilte på Andenes på jul igjen. Ja, og det var liksom ikke bare å synge, men det var liksom hele den opptreden og skuespill og sånn, og kle seg ut. Altså, jeg hadde jo rosa sånn der two-piece-drakt, og for rundt her og opptrede med det. Så det var liksom ikke bare den selve musikken, men det var jo hele den der opptreden, liksom. Når jeg ser på min pad I musikken, så har det alltid vært det å spille konserter som har vært en veldig sånn viktig del av det. Det har alltid vært en veldig sånn drivkraft I det. Ja, det å stå på scenen. Det viktigste for å holde på med musikk, det jo at det noe som du har lyst til å gjøre. Ja, det kommer innfra. Man må liksom ha mening bak det da. Jeg kan kjenne ofte på det der at hva det jeg prøver å si? Hva det jeg har å fortelle liksom? Å spille de her låtene og snakke med folk som de låtene betyr noe for. Hvis ikke det kommer fra en ekte plass, så tror jeg egentlig at man ganske fort kjenner på at det her, det klarer jeg ikke, eller gidder jeg ikke, eller vil jeg ikke. Ja. Altså, tekstene I låtene dine jo rimelig personlige, eller I hvert fall har kanskje blitt det mer. Ja. Kan det stemme? Det stemmer det. Blant annet «They hit your heart». Mm. Den det skrev jeg faktisk eller om Roder, da. I can never see what was in my side. 'Cause I always had a vision that you held me tight. Broderen ble jo syk når jeg var ganske ung. Han fikk kreft når jeg var kanskje 9 eller 10 rundt der omkring. Og han var 15 rundt der. Det som eneste gangen jeg sendte han pappa sånn hulke, det var når han ringte onkelen til han Bjørn for å fortelle han at han hadde fått kreft. Og det... Shit. Han hadde sånn leukemi, så han hadde blant annet funnet sånne her underhudsblødning flekker, liksom. Da husker jeg at jeg gråt, for jeg syntes det var så ekkelt. Og da husker jeg at han var sånn, nei, ikke gråte. Det burde gå helt fint. Og sånn var han liksom gjennom hele, på en måte, overfor meg, da. It was serious. I never meant to let you down. I'm serious. I really need to see you now. Som en sånn etterdønning av det, så følte jeg at jeg ble en ganske annen person, egentlig. Rundt sånn 10-11 års alderen. Jeg har alltid hatt en livsgnist og alltid hatt en veldig sånn glede over livet, men jeg tror på en måte den bare kanskje ble forsterket enda mer da, I tida etterpå. Den skrevet fra hans perspektiv, og I mitt hode så det jo bare en hyllest til han egentlig. Det egentlig bare en låt som feirer hvor modig han og hvor sterk han Så har jeg på en måte ikke snakket med noen om det, for det var også en låt som var skrevet om en veldig tung periode. Men jeg tror han blir glad hvis han... Jeg tror han blir der, eller hva man skal si. Hvis han hadde visst det. Hey. Du veldig på hvor vi skal. Ja. Vi skal rett og slett stoppe litt her. Fordi at jeg finner jo mye gøy på internett. Oh nei. Oh my god. Jeg har ikke sett det på så mange år. Å, Gud, så rart! Jeg har ikke hørt det på så lenge. Oh my God! Altså, ja, det der. Det en applaus. Altså, jeg måtte se på det så mange før jeg var sånn her. Her det Dagny. Ja, herregud. Men jeg hører jo at det det. Ja, ja, det gjør det kanskje, ja. Vi heter Jul og Dagny, og vi skal spille en låt som heter My Ghost. La, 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 la.
verste var at en jule, beste julegave noen har fått, det var hos June når hun hadde lagd en sånn her scrapbook med liksom masse bilder av alle tekstene av alle låtene vi skrev når vi skrev musikk i dag. Så det skal jeg sette meg og kose meg med en dag. Herregud, det en utrolig fin gave. Ja, det var skikkelig fin gave. Vi var jo erteris, liksom. Begge to elsket å holde på og spilte masse og skrev masse. Det var ikke så mange som var så aktive som vi var på en måte, i forhold til å spille sånn konsert. Altså. Men hva gjør June i disse dager? Nå jobber hun vel på sånn senter for demente. Ja. Så jeg tror fortsatt hun har masse glede av musikk. Jeg synger nesten hver dag på jobb, og ja, jeg koser meg veldig med det. Jeg føler meg heldig som har en jobb der jeg kan bruke musikken til noe bra, da. Jeg har planlagt en liten overraskelse til deg. Ser du hvor vi er? Nei! Skal vi få besøk til June? Ja! Hei! Besøk til June! Nå er det jo sånn at det veldig snart er hyggestund her på Sør-Tromsø og sykehjem. Og underholdningen i dag, det er June og Dagny. Nei, det er sant! Har du øvd? Nei. Ok. Hallo! Hei! Hei, Dagny. Tenk deg det. De to, de har vært venner i halve livet sitt. Nei. Mm. Det er sant. Ja. Og nå skal de opptre sammen for første gang på 10 år. Vi gir dem en applaus på veien, da. Ja, det gjør vi. Starter med det. Ok. Ja, vi klar? Vi klar. Ja. Sånn extension i håret, husker du det? Hadde på sånn matchende kjoler, og hun hadde jo helt hvitt hår, og jeg hadde helt svart hår. Nei, og så ble vi nå bare... Altså, det var kanskje ikke sånn her nødvendigvis ment, liksom, at når jeg på en måte gjorde min egen greie, at vi ikke skulle spille det helt tatt, men så ble det på en måte bare sånn over tid. Men så flyttet jeg jo til London, og da ble det jo selvfølgelig... Da var det jo... Da dro jeg liksom fra byen, og har jo ikke vært egentlig tilbake siden da. Så da ble det liksom bare med de her narspillene da vi dro frem gitaren, eller hver gang jeg var på besøk, så jammet vi jo og spilte Maria Mena, og sang Maria Mena, og... Baby, you'll be famous, chase you down till you love me. Paparazzi. Det var helt nydelig. Og det som er, Dagny, er jo at denne hyggestunden, den er ikke helt ferdig enda. Ok. June har en liten overraskelse til deg. Jeg er nervøs. Er det sant? Jeg er supernervøs. Jeg har laget en versjon av din låt. Er det sant? Ja. Ah! Jeg ser på deg, June. Jeg er... Skal du kjenne på pulsen? Ja. Men hvorfor er du så nervøs, June? Nei, altså, det er lenge siden jeg har stått på en scene foran folk, og at hun Dagny må høre det. Men hvordan låt velte du, da? That Feeling Went. Åh, det gleder jeg meg til. Ok. New love is something painful. Two hearts unstable. I went numb and ran away. So I wouldn't be able to get let down. I was high to touch the ground from the sky. And new love is something fatal that I wouldn't be able. But I wasn't expecting you like a punch.
sunshine knocks the wind out. I think you're changing everything. Cause I'm about to let you in. Jeg likte den. Det var nice. Nå er det litt lett, da. Nå går det bra. Ja, men det gjorde det faen bra. Shit. Takk. Det var både. Jeg synes det var modig. Tusen takk, June. Det var skikkelig fint. Tusen takk til dere som hadde lyst til å være publikum i dag. Ja. Er dere fornøyde, eller? Ja. Ja. Ja, så bra. Ha det godt. Men når var det du flyttet til London, egentlig? I januar-februar 2012. Da var jeg 21 år. Hva var det som var liksom grunnen til flyttingen? Nei, det var virkelig bare en sånn eventyrlysten greie. Så jeg hadde lyst til å gjøre noe annet. Og så dro jeg tilfeldigvis på en sånn tur til London, der jeg møtte noen som drev med musikk. Og så tenkte jeg, ja, men da har jeg jo en connection i London. Da var jeg ferdig dit. Så ble jeg egentlig bare verden. Det var liksom litt sånn å hoppe med hodet først og bare håpe, eller bare se hva som skjer. Ja. Ja. Det var egentlig bare for å kunne holde på musikk og gjøre den greia, liksom. Så vi liksom fant på en måte bare på ting å gjøre. Vi lagde liksom sånne små turnéer, spilte masse sånne her pop-up-konserter rundt omkring i London. På et tidspunkt så tror jeg til og med vi stod på gata i 17 og liksom bare prøvde å slå an noen låter. Bare på en måte holdt det gående, så prøvde liksom bare å finne vei. Men det var også veldig mange dager å prøve å sysselsette seg selv bare for å føle at man gjorde noe her. Og jeg så vel egentlig bare tydelig at dette gikk ikke noen vei, og det var ikke noe interesse, noe sånn større interesse for det jeg drev med. Og den perioden så var jeg bare sånn, nei, det funker ikke lenger, nå gidder jeg ikke mer. Nei. Så snakket mye om mamma og pappa, begge to, om det her da. Og da var det liksom bare sånn der, ja, hei pappa, ja, bla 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 bla. Og han bare, nei, du synes jeg bare du skal bli i London og drive med musikk til du er i hvert fall 30, liksom. Så måtte jeg liksom bare høre at de sa det før. For å liksom, kanskje tenke at ja, faen, jeg blir nå her. Hold på litt til. Men når dukket på en måte den første muligheten opp? Vi gikk inn i et studio for å spille inn 5 låter. Og så var en av de låtene backbeat. Så en fredagskveld så ringte telefonen. Hello? From Los Angeles. It's 10 o'clock on a Friday. Før den helgen var over, så var vi allerede... Da hadde liksom bare telefon og main gått i ett. Så da var vi plutselig på vei til Los Angeles for å møte første plasselskap. Og så var vi plutselig på vei til New York. Ja. Det var type en uke kanskje etterpå, eller noe sånt. For meg så var det her perioden etter Backbeat, og egentlig helt frem til her vi sitter nå, så har det egentlig bare vært en fantastisk reise. Musikken til Dagny er jo veldig fengende, og også siden hun er nordfra og jeg er delvis patriot, så synes jeg bare hele dama er kul, egentlig. Så derfor liker jeg Dagny. Hun er en gigafan av Dagny.
Vi har jo møtt henne en gang, så det skal bli gøy å møte henne igjen. Ja, jeg skylder kanskje Dagny en takk. Det gjør jeg vel. Jeg føler jeg skylder henne enda mer, for hun har jo reddet min romantiske karriere herifra til evigheten. Du tar tommel? Musikken din betyr jo åpenbart veldig mye for mange, og jeg har fått nyss i en historie der du gjorde noe spesielt for noen av dine fans. Her er det noen vi skal hente. Hallo! Oh my god! Shit! Hey! Se dere her! Hey. Takk for sist! Shit! Hei dere! Velkommen! Her er litt turmat. Herregud! Her ser du på to stykker som valgte at jeg skulle synge akustisk i stua deres i det the question was popped. Men skjønte du hva som var i ferd med å skje? Nei, guri nei. Anders er ikke noen romantiker, og har egentlig aldri sett på meg noe fri. Vi har vært i lag i 12 år nå, og kanskje egentlig slått meg til ro med at det blir samboere, det blir ikke en giften vår. Hva tenkte du når jeg får det sånn spørsmål om jeg har lyst til å synge noensinne i det de forlover seg i stua deres, så er det eneste jeg tenker er sånn, jeg har ikke lyst til å ødelegge et sånn øyeblikk. Og så husker jeg tenkte, hæ? Er Anders så glad i meg? At han gidder han å gjøre alt det her? Nei, det er bare helt fantastisk. Nei, det som er at jeg er kanskje ikke så veldig flink til å ordlegge meg i hverdagen med å si at jeg er glad i deg og sånne ting. Så jeg følte at sangen, den klaffet så godt til mine følelser. Og derfor så var det sånn supergøy da, at vi da fikk det til, og det kom hjem til oss den lørdagskvelden vi var. Jeg skylder deg en helt sinnssykt stor takk. Det er jo noe om å se hvor viktig musikken kan være for andre. Og det å ville ha ikke bare Love You Like That, men oss i stua som synger Love You Like That mens du får lov til det, som er et så stort øyeblikk i livet. Det var virkelig spesielt. Ja, så ser det så nært, liksom. Jeg har aldri opplevd maken. Vi snakket om det med på gifteringa. Da var det jo også Love You Like That. Det er sant. Shit. Jeg må ikke skjønne meg bildet. Skal vårt kjære par forlate bilen? Vi skal kjøre videre. Vi. God tur videre. Fra haikere. Takk for kyssen. Ja. Hei! Ok, du er veldig på hvor vi skal. Ser du hva som er foran deg? Ja. Hva er det? En skibakke. Ja. Jeg kan ikke stå på ski. Nei, det vet jeg. Så planen er at du skal lære deg å stå på ski. Men er det bare meg, eller er det ikke en jævlig bredt bakke? Å, herregud. Så håper jeg ikke du blir skuffet over skilæreren. Er det broren? Ja! Hei, dere! Nå har du sagt i 5 år at du har lyst til å lære oss å stå på ski. I dag skal du se. Oh my god! Det er så bra! Låt å se deg igjen. Lige. Bodde i Tromsø 21 år. Aldri prøvd bakken. Nei, men jeg tenker hun har gjort mye annet kult. Diplomatisk. Ja. Veldig bra. Men sånn sett hjemme og øvde på musikk, så sto jeg på ski. Ja. Ja. Da, så kult! Det er bra. Endelig! Ja, Dagny.
All right. Første steg er unnagjort. Ja, vi tok heisen opp, og den føles veldig bratt. Altså, det er noe å henge i den bakken her, Bjørn. Ja, som, henger går fint. Ja, det går fint, ja. Bare hokke. Okay. Okay, kult. Kult! Bye! Kjør du bare etter meg. God gamle klogeng. Sånn der? Ja. Og så snø! Ja, så snø det. Gikk det bra? Opp! Ja. Sånn går det opp å komme seg ned! Oi, oi, oi. Gikk det bra? Ja, jeg bare går til å snur av meg nå. Ok, en, to, jeg gjør det bare. En, to, tre. Bra, Dagny! Dette går kjempebra, Dagny. Det gikk fint. Det er lettere å svinge den veien enn å svinge den veien. Ok, en, to og... Man, du er jo helt rå, Dagny! Etter å ha dottet sånn som det der, så er du rett på ski igjen. Ja, men det er det som er trikset. Jeg må bare... Det er akkurat den der svingingen, altså. Det gjør oss ikke noe. Ja, du kjører først. Rikt bra! Åh! Nå er det flekk mot! Åh! Ja, hopp i dag ned! Hopp da! Ja! Du, hva faen er det så? Åh, nå er jeg stolt av deg. Takk! Ja, det var en så bra følelse. Ja. Herregud. Takk, Bjørn. Nå drar vi på afterski. Gøy! Wow! Bjørn, er du fornøyd med innsatsen, eller? Sykt. Dette var helt sinnssykt bra. Gleder meg til påsken når vi skal stå på ski. Ja, samme. Nå bare gleder jeg meg skikkelig til påsken. Jeg tror det handler litt om innstillingen man har til det man prøver. Og har du lyst til å prøve å stå på ski, så får du til å stå på ski. Ja, hvis man bare kaster seg i det, liksom. Ikke... Ja, ikke frykte det. Hva synes du om musikken til Dagny, Bjørn? Til Dagny? Ja. Altså, nå er jeg kanskje ikke akkurat så objektiv, da, men jeg er jo superstolt. Mm. Det er jo virkelig. Hva er favoritten? Favoritt for øyeblikket? Ja. Stod det jo helt stilt hva den heter da. Bullet, bullet, bullet. Hit your heart. Hit your heart. Ja. Er det favoritten? Når du fremførte den på sentrum scene, så fikk jeg frysning ut av den låten. Virkelig. Er det din favoritt? Ja, det er virkelig min favoritt. I was not afraid to be on my own. But I was always ready to fight. Ja, Men dere, når det gjelder å møte motgang... Der har jo dere noe til felles, på veldig forskjellige måter, selvfølgelig. Fikk jo leukemi når jeg var 15 år, og det er klart at hele vår familie var i krise samtidig. Mm. Tror dere det har noen sammenheng, på en måte? Den der evnen til å bare virkelig ikke gi seg? Det er jo, livet er jo på en måte reise der man lærer å utvikle seg hele tiden, og med motgang så kommer det jo kanskje enda sterkere banen enn vi har noen gang hatt. Men så tror jeg også det der vi snakket om, det om å leve i nuet, liksom, om å være til stede der det skjer akkurat nå. Og det bra er det man gjør. For min del så tror jeg det kan godt knyttes til liksom, den perioden når du var syk. Når du helt klart, det var jo kanskje den gangen du innså at vi skal alle dø en dag. Mm. Og jeg tenker jo det at det har vært en periode i livet som jeg i dag kanskje ikke ville vært foruten. Mm. For det om det har vært de tøffeste årene i hele mitt liv. Nå setter jo jeg igjen med å være frisk. Og jeg tror det påvirker oss alle på en måte i forhold til å innse at liksom, livet er skjørt. Det er skjørt. Veldig. Og at man må på en måte... ja, man må... Tør å leve det livet man vil leve. Man er takknemlig for det man har også. Veldig. Skål! Skål, ja. Vi skal da videre. Ok. Og apropos det du har, Dagny. Hey, Dagny. Hello. It's Juvo. And Andrea from Montreal. Hi, Dagny. This is Kate. Sending kisses from the Philippines. My name is Tobias and I am a huge Dagny fan.
huge, so much in fact that I got these two tattoos for her because I find her so incredibly inspirational. Hi Dagny, thank you so much for bringing such an amazing pieces of music to this world. When I listen to your songs, they just feel like pure sunshine and happiness. 2016 was a really difficult year for me, but in the midst of the bad stuff, I had her music. There was one of the few good things I had that year. I was feeling really bad because I liked someone who did not care about it. When I saw the lyrics of Who's Gold, and this gave me a new vision of life and made me realize that I should not serve for someone who did not care about my feelings and who did not deserve it. When I'm feeling low, I listen to your music. You and your music are so life-changing. And I'm really glad and thankful for your art. And I can really feel the message when I'm listening to it. So, tusen takk, Dagny. Jeg elsker deg. Thank you for everything, Dagny. So thank you, and I love you from Japan. Tusen takk for making amazing music. Your songwriting is connecting to people all over the world like us. I know that it has made my own little world 100 times better or more. So, tusen takk, Dagny. Litt kult. Ja, det var spesielt. Det er jo liksom ikke hver dag man får mulighet til å på en måte høre fra folk selv hvordan det får dem til å føle seg. Så når man får høre det, så betyr det så veldig mye. Nå begynner du å nærme seg konsert, Dagny. Hva tenker du? Gleder meg. Ja. Veldig spent. Jeg vet jo ingenting. Nei. Hva hadde du elsket, da? Det er jo ekstremt mange vakre omgivelser rundt omkring i denne byen. Mm. Og jeg elsker å være ute. Liksom alt fra sopptur til skitur til fisketur til altså, gå og plukke bær. Til å bare kjøre ut til liksom, Sommarøya og bare gå seg en kveldstur. Liksom. Ja, musikken til Dagny får meg til å få en god følelse i magen. Har lyst til å danse, være med venner. Her er det feel good. Så er det skikkelig original. Ja, det er veldig kul musikk. Mange fine, dype sanger også. Vi er glad av det. Nytt av musikken som kommer med. Og litt artig at du nevner akkurat Sommarøy. Ah, skal vi dit? Ja. Er det sant? Ja! Ja. Wow! Ja? Oi, shit, se på det her! Jeg er glad du liker det, for inne i lavvån så er det noen som venter på deg. Yay! Hjertelig velkommen til Sommarøy og denne lavvån og til konsert med Tromsøs store stjerne Dagny. Det er jo en helt spesiell gjeng som er samlet her i dag. Det er vennene til Dagny, det er familien til Dagny, og så er det noen av dere som elsker musikken til Dagny høyere enn all annen musikk. Ta godt imot Dagny! Feeling
Tusen takk! Bjørn, kom hit litt. Du, når vi satt I bilen I sted, så fortalte du hvilken låt som var din Dagny favorittsang. Bullet. Eller som den heter nå. Ja, det var det. For meg så det Bullet. Hit your heart! Hit your heart, ja det var det. Sorry. Og nå før konserten, så fikk du vite noe helt spesielt om den sangen. Ja, jeg gjorde det. Har du lyst til å fortelle oss hva det var? Jeg vet ikke helt om jeg klarer å si det, men jeg forstår det sånn at Dagny har skrevet den sangen om meg. Og det... Jeg blir helt rørt. Da begynte jeg kanskje først å analysere teksten for første gang. Tidligere har jeg bare sunget med uten å tenke meg om, men nå var det sånn... Hva handler det her egentlig om? Og da skjønte jeg jo egentlig hva det handler om veldig fort. I could never see what was in my sight, 'cause I always had a vision that you held me tight. It was serious, serious, I never meant to let you down. I'm serious, serious, I really need to see you now. Det var helt magisk. Jeg begynte å gråte så mange ganger. Utrolig stemning og veldig gøy å høre at den sangen var til broren hennes. Det gjorde det ekstra spesielt. Jeg synes det var utrolig spennende å se henne så nærme og så tett på. Det var en fantastisk opplevelse å få være med på noe så stort og med en så kul artist på dagen. Tusen takk! Too high a place, so that love don't fade, and make our touch feel the same. I look back in those first nights, laid under those pink skies, 8 days of losing time, only you were mine. Oh, I was so lost in your brown eyes. Why don't you touch me like you used to do? Dagny, det her var helt rått! Og tusen takk til dere for at dere på konsert! Og for at dere hører på musikken min. Tusen takk!